jeg fylle? Selvfølgelig. Og filmer du til innsiden? Ja. Der er Andrea. Han burde fått mer creds. Det er han som står for alt. Du blir med på YouTube. Where's Toby? Tusen takk. Vær så god. Ha det. Står du bort dit? We worked on that walk. Faen var verst det. Hei, hva heter du? Hei, Sofie. Takk. Hei, vet du. Her er Adrian Pereira. Hei. Hallo. Det er Olav Skarsheim til venstre. Jeg har hatt jobbet så mange lenger, han. Du kjører bare joken rett tilbake litt. Ja, akkurat samme. Hei, hei. Bare på en litt bedre måte. Hallo. Hei. Hvilken posisjon spiller du? Det er du vel, egentlig. Kan jeg få autografen din på en... Ja. Har ikke vi tatt selfie før? Jo. Ja. Og er det kommet igjen? Ja. Ja, det går fint. Kom igjen. Ja. Kom igjen, kom igjen. Markus, vi starter tett, vi liker tett, og så går vi i vifte, sånn? Nå er jeg bare selv. Hey, fortsett. Pass på at ikke du blir for dyp i frispillingen vår, at du finner mellomrom. Ja, jeg vet. Litt, altså, du har masse rom der, sånn. Jeg vil heller at vi bruker deg, enn at vi slår høyt på Adrian. At vi angriper rommet underrommet. Det er jævlig viktig nå, så ikke gi dem noe som helst. De skal ikke få lukt at det er noen muligheter her, altså. Ikke gi dem dødballer her, gutta. Det skal være 90 minutter, så er det ferdig. Bare å få seg en unge, så er vi klar for fjerde runde! Elsker deg! Det er bra.
formen her. Nå er vi back on track. Ja, det er bra. Ja. Nå er på bussen. Går det nå, eller? Det går om kvarten. Ja. Klokken vi skal bare... På rommet og... Ja, vi går opp og bare tar med oss. Kompis! Er det bra? Ja. Jo, takk. Stått opp 07.00, men det tidlig oppe. Ja. Tidlig oppe, ja. Det er noe bananer og noe frukt. Ja, det er det. Få spise noe. Ja. Rappa og sånt. Det kommer jo på til. Ja, det var... Ikke hard. Sånn. Kom igjen. Han har tre prikker. Kjem ting. Kom igjen. Nei, vi skal vente. Jo, det er ikke noe vent nå. Oi. Det gjør du bra, Olse. Takk først. Skal du skryt for. Olse. Kom igjen. Hva velger du? Nøff eller knip? Hallo, skal jeg ikke løpe og sprinte i dag? Nøff eller knip? Nei, nei, det skal være skikkelig. Da må du få fire. Skal du nøff? Kom da. Jeg tar en her. Ja. Få med lyd. Ja, det er en. Det er to. Det er tre. Det er fire. Det er ikke dårlig. Jeg kan ikke høre noe nå. Nei, slutt. Jeg sier det. Kom litt tettere da. Bare en rask opplysning. Pavla reiste hjem. Litt trøbbel med baksida låret. Håkon er på ferie. Og så er jo Stefano og Ole kommet, som er samme antallet. Litt annet om kampen i går. På vårt beste så er vi gode. Og så er duppen innimellom for lav. Vi laget litt problemer for oss selv med en del stygge balltap. Sprekke opp litt der an. Det må vi ha på plass på søndagen. Det er det som gjelder nå. Kom oss videre på en fornuftig måte. Absolutt godkjent. Og så ladde batterier nå som bare pokker. Har vi sjansen på søndagen til å ta steget og være med helt opp. Og benytte seg den. Klarte ikke på Åråsen, så har vi muligheten igjen til å ta den på søndag. Sitting your baby watch. Dine med meg. Hvilken sang er jeg egentlig, Hjelvas? Det er luksus lever på steg. Luksus lever på steg? Jeg kan bli din slave. Jeg kan være det deg også. Nei, hva faen? Er det norsk sånn her barnvis, eller? Det er ikke noen barnvis, han. Kjønnsoperasjon, tror du det? Ja, det er sant. Hva er det for jævla låt? Gammel. Kanskje en sånn, eller? Det var kul. Eller en sånn, ja. Det liker du, din lille grisegutt! Guttegrisen fra Stockholm, altså! Det ser cool tatt her, altså! Grisen fra Singsaker. Jeg tror jeg elsker deg. Finn opp i Baywatch. Og er det gitt deg med meg? Baywatch. La Pamela. Du vet jo det, Pamela Andersson. Ja, ja, ja. Er du svensk? Du er svensk. Hva? Pamela Andersson svensk? Ja, ja, ja. Jo, jeg tror det. Pamela Anderson, hon är en sån amerikansk korvfärna. Pamela Andersson? Men hon heter inte Andersson, hon heter väl Anderson eller vad? Pamela Andersson är svensk eller är amerikansk? Men du sa att Anderson i amerikansk. United var svensk. Ja, eller? Är amerikansk, är vi sikker på det? Ja. Det är klart hon är amerikansk. Hej, jag heter André Hansen, jag brukar inte Instagram. Jag har en Facebook-konto som inte brukas. Sänder... Gjennomsnittlig 10 Snapchats i løpet av året. Du trenger en god forsvarsadvokat, da ringer jeg. Så jeg skjønner da at det er et fryktelig dårlig objekt i dagens fotballverden, hvor alt handler om kommersialisering og money value. Takk for meg. Hyggelig. Er det tog? Hei! 21 år, bare. Hei! Dette var content... Happy birthday! Congratulations! Thank you. Ingen talent.
Jeg har aldri vært talent, egentlig. En ting jeg la merke til, Ole, etter når du ble byttet ut mot Lillestrøm. Så dunket du den dispenseren i bakken. Ja. Klasket i veggen. Ja. Rev opp døra. Lot døra stå åpen. Inn og brøle, håpet at den kom etter. Ja. Ole, bare om å si, altså, du gjør det bare for the show, camera. Nei, det gjør jeg ikke. Det siste jeg husker ikke engang. Pass deg, Grønne, nå skal jeg kaste dispenseren i veggen. Film nå! Det var avtaksspill, ja. Ja. Ole har blitt tatt av etter 40 nå i morgen, og så er jeg tilbake med hat-trick på leken. Det er bare å vise at løven er umenneske. Ja. Får noen tøffe slag i trynet, men... Ole, ok, hva er dilemma, Ole? Jesus, alt som er... Ole, tatt av etter 35 i morgen, og så hat-trick på leken helgen der. Eller... En kasse i morgen, og null på leken. Ja, det er 35 i morgen, ja. Ja, det er det. Få meg av med mannen. Det er en ganske dum fråga det der. Tre mål eller ett mål? Ja. Alltså, fan. Och kan man säga typ två mål eller, och en assist eller tre hat-trick? En assist eller en hat-trick. Två assist på Lagnal och ett ej-scoring i morgon. Och flytta. Nej. En gris tar alltid mål. Ja. En löv tar alltid mål. Først man selv, så man selv det. Ja. Så dispenser. Vi tar målet. Jeg skal si det er deres oppvarming da, så vi kjører tre runder rundt, og så går vi inn i firkant og kjører tre sekvenser der. Så skal dere kose dere litt der, før vi går videre inn i tenen. Det går veldig. Hey! Det går veldig. Yes, Vette! Ny klubb! Yes! Yes, Vette Båse! Takk for at dere tolper deg. Dere kjøper ikke. Ok, vi kjører! Kom igjen! Fritt spill! Press i morgen blir jævla viktig, både høy og lave. De har Sebulonsen, han kommer i ett kjør. Og han er ganske bra på innlegget, så på et eller annet tidspunkt så må vi ut og støte på han. Eventuelt Carlo, eller Adrian, og så må Sam, innerløperen går inn, så vi må ha et godt samarbeid, så må vi skyve over. Nå vil jeg ha din ærlige mening, sånn. Ok, i går så skulle vi spille kort, så var vi litt sånn sulten. Så skulle de danskene, altså Viggo og Carlo, skulle feire og hente en sånn sandwich, og en sånn smoothie, eller hva faen heter det på... Smoothie. Joe and the Juice. Ja. De sa da, vi er tilbake om 10 minutter, det er første. 40 minutter, hør nå. Det er sant. 40 minutter senere, og det er kun 40 minutter senere, så kommer de med fire sandwich og uten smoothie. Fordi Carlo Holse hadde sørt ut alle smoothieene. Men jeg sa jo før de dro at jeg skal jo selvfølgelig betale. Men, da betaler jeg jo kun for det jeg får. Er du enig der? Eller er du uenig? Altså... Så det jeg mener er at da betaler jeg selvfølgelig jeg for sandwichene til guttene. Men smoothieene som aldri ankom, måtte stå på demmerskapet. Men for det første også en juice der går i stykker. Ja, selvfølgelig. Oh, ja, men den har jo du fått. Og det tog 52 minutter å køre det her på en spøkesykkel. Du vet jo hvor det er. Kvadraten, eller ja, ja. Joe & Juice, er 40 minutter. Bruker det, tur og tur. Men dere visste jo hvor lang tid det kom til å ta før. Skal... 3 minutter, sa gutta. Vi ser jo ikke det der før, ja. Vi ble nødt til å lide. Altså. Men hvordan... Altså, skulle dere sykle med juice? Men hvis vi har kørt vidt, så hadde vi ikke hatt ordet, så hadde vi nok kamerablet før. Jeg hadde gledet meg til 6 minutter. Jeg skjønner jo at du ikke betaler for det du ikke fikk. Når du ikke har ødelagt det selv. Jeg mener jo at det er jo litt... Jeg er jo snill å si at jeg skal betale, men når varene ikke kommer i tillegg... Så er jo det, altså, det er jo det en skuffelse. Det var han og Erlend der skulle betale. Det var ikke bare han. Er du enig? Jeg er ikke enig. Jeg hadde ikke betalt for smoothiene. Nei, bra. Jeg hadde krevet at de skal betale for... Sandwich nå, egentlig. Ja, men da er vi faktisk der. Nesten. Ja. Nå er vi ferdige. Nå blir det usaklig. Ja. Usaklig. Det er egentlig så skal du komme 2-6 med opp til meg. For i går og i dag. Skal jeg ha noen. Da får du for dem to, men den som er tapt får ikke du. Vi har sagt en ting. Vi går ikke til hånden før jeg har fått vips. Før jeg har sendt penger til meg. Hva er det du egentlig snakker om? Fordi jeg skal jo ikke med. Du har ikke betalt en krone. Det er han som tapper alt. Ja, men han gikk ikke overført til ham. Og så kommer du og være liksom hopper. I må overføre til meg, så skal jeg da købe.
Hvis du overfører 700 til mig, så går vi op og køber det samme. Så køber vi det samme. Hvorfor skal du have 700? Fordi så køber jeg... Det er mig, der mangler 700. Og jeg skal tjene bank. Oh. Det er mig, der mangler. Nej, så går jeg op og køber det i dag. Og hvad så med mine penge? Jeg liker det, ja, men så må vi, den må vi skaffe på den måde. Det er derfor vi skal ordne frokostplass sammen. Det er businessen der jeg liker. Hvis du tenker på hele situasjonen. Nå er det bildet når du sender at all smoothie ligger på tøflene til henne. Og sparkesykker. Så må vi si den er tøflene. Vi kan ikke betale for det. Ja, nei. Her er sex med jobben min. Ok, Carlo, nå kører vi. Vinner mam. Så ser jeg bare rød. Nei, du hører den her. Så da rød smoothie over hele. Hvordan kan du la han som er den? Jeg skjønte jo at det kom til å skje med han. Selv om han er eldre enn deg, han må ta brødet. Altså, jeg tenker, han sier jeg tar den her. Nei, det er ikke det du sier. Det første du gør, det er at ta fett i sandwichen. Ja, altså, han klarer det deg. Det kan jeg si med en. Så sier du sånn her, du sier sånn her, jeg tror det er best, jeg tar dem her. Og så tar du juicene. Nå, men vi gir dere en ny mulighet, vi gjør det. Ja. Men det som har skjedd, det er tapt. Det må jo være enig. Ja. Ikke sandwichen, ikke sandwichen. Ok, vi laver en ny en. Ja, vi laver en for i dag, så. Du overfører 500 til Viggo for sandwich. 450. Nej, 450 til sandwich til Viggo. Det overfører I. Ja, da overfører jeg til dig. Nej, det er okay. Og du har vips. Du har jo ikke med bankkort først. Det tager et sekund. Jeg kan gøre det for dig. Okay, jeg har en. Du overfører 500 til mig. Så overfører jeg 800 til Viggo. Eller 650 til Viggo. Fordi så har jeg skyld, så det er væk. Og så overfører du så overfører du 700 nye til mig, og så betaler jeg. Det er sådan, det gør. Ja, sådan er det jo. Det er sådan, det er. Men det værste er ærligt, du, det er også dine ting. Ja, men bare hør mig. Kunne du kjøpe 500 fra? For i går, sandwich, det er i går. Sandwich, hvor mange sandwich var det? 390 kroner. Okay. Det var 400. Ja. Det er 450. Du overfører 600. Hvad er det, der går på en sandwich? Det er også for sparkesykkel. Også for sparkesykkel, ja. Og det er faktisk mere. Og 500. De kostede mere end 50 kroner. Det du vidste mig, når du kom, var det en sandwich for 94 kroner. 99. Den er fair. Du overfører 500 til mig. For se på, har du faktisk rand? Ja, nu ser jeg lige på sparkesykkel. Godt, og det er dobbelt. Jeg mener også, ved du hvad det smarteste er? At vi bare bestiller på Foodora. 30 og 40. Det er retur. 30 og 40, ja, det er 70 kroner. Hør nu, vi bestiller på Foodora, og så kommer det til reception. Det kunne man ikke i går. Ja, men i dag gør vi. Ja, men ellers så må vi ud igen. Men ellers så siger vi seriøst, du overfører 500 til mig, så overfører jeg 650 til Viggo, så den ude. Så overfører du 700 nye til mig. Nej, 700 er jo også for juicen. For den nye juice i dag. Skål for jer. Jeg håber dere har lært det. Hver gang vi gjør sånn, så kommer de med tre kasser. Kom du også, Stensson? Da blir det noen mye droppsusser. Jeg skal bare si at jeg trodde du hadde tatt den. Er du enig? Si det på taperen og keepermat. Keepermat ut med haiken. Se da, Faya. Helt seriøst, den nummer to der. Det er det presset haiken føler da når Faya pusser i bakken da. Den der, så går vi nå. Den er tagbar. Du er enig? Du er enig som keeper at den er tagbar? Du må stå på deg selv. Jeg støtter... Neste sekund, Erik. Du liker meg igjen? Det er lenge på det, Erik, nå. Men da var jeg, altså, økonomien i kaos. Har noen fortsatt? Hvordan etter det året de sto Arsenal? Ja, men alle pengene er borte. Hvordan? Jeg vet ikke, de har jo rett sak. Solgte de ikke Graham Potter da? Hvordan? Sier du hvordan? Hvordan hur? Han er fin, vet du. Han er... Nei! Han er etter sinnsaker, da sier du hvordan... Og hva sier du da? Kossen. Kosse? Du låter ju som kossa. De både är från Trondheim och ni är olika. Ja, men här är från Singsaker. Jo, men alltså det är inte två grisar från Singsaker den igen. Det är så. Det här är rikemans... Nej, det är men jag blir lite arg på för att när man pratar man bara, pratar du trönders? Då är det så, nej. Men han pratar ju trönders. Det har han aldrig sagt. Det har du ju. Har du aldrig sagt att jag inte snackar trönders? Nej, men du har sagt att du pratar, du har inte den här grova dialekten. Jag snackar väldigt fint. Ja, det jag säger. Men du säger fortfarande kong.
Kon? Ja, det gjør jeg. Kon, du har grov. Ja, han gjør veldig. Jeg er fra litt utenfra, utenfra. Uten, ja. Men vadå, så du säger Vordan och... tror att det är liksom en... Ett, det låter ju som Zidane när du säger Vordan. Säger man så här. Som att det är franskt ord. Men, och hur säger du? Kossen. Kossa. Säg bara kossa. Kossa, den är sjuk. Att det är så. De flesta säger väl kordan. Väl kordan, ja. Det men det bästa har du sett när Ole Säter drar på sig en varning när han precis har kommit in i någon match. Mm. Typ när jag försöker, eller när jag får en smäll. Kaffe? Nej, och så ser man reprisen hur han står och skriker. För kåt! För kåt! Alltså verkligen kåt. Det tydligaste kåt. Kåt! Kåt! Det ser jag koss kanske. Koss, ja. Koss, ja. Du ser borde han till koss. Men du, Vordan, där vet man att du är ingen... Han är ju från Singsaker. Han har hus på Singsaker, Tyholt alltså, och Marbella. Rik. Har du Marbella? Nej, ja. Nej. Fan, alltså, du är ju... Nej, jag har inte det. Ja, men familjen. Men familjen då. Ja, det kommer bli din Säter! Jävlar! Vad är det för... Jag vet inte, grattis bara. Grattis, Jansson ska resa. Mycket bra. Han är från den rikaste familjen på laget. Det är det så? Det är det psykiskt jag hört. Wow. Hör då! Singsaker, Tyholt är dyraste platsen i Trondheim, Marbella. Ja, faktiskt. Det är ju rönne. Så du är liksom... Det är två söppelbötta i Marbella. Två? Har du två hus? Två söppelbötta. Har du två hus? Har du två hus är det. Let's go. Nej. Och du? Är från? Melus. Är det... Familjen min är bönder. Har du såna ko på hagen? Ja. Har du? På hagen? Nej. Men familjen min är också på gård. Men det betyder inte att du är fattig då, för att få det precisert. Mjölkbönder är väl jätterika i Norge, är de inte? Ja, det är, jag hade inte mjölk, bara korn. Korn? Vad är korn? Korn. Korn? Hej, vad går det? Hej. Vad är det? Nej, det är så. Nej, fint att se dig. Tack, tack. Lycka till. Tack för det. Tack för det. Jag hänger först och skiftar in mig i växten och byter klubb. Fem. Där hänger. Jag tänkte på den här blå dagen. Framtid. Jag ska filma den här. Den här sången är så kul Stavanger har den. Kom igen nu. Vem är det du synger på? Vem supportar sången? Och den ole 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 Säter. Ja, hur sång är det? Ut till Carlo Holse. Pekar det och då kommer inlägget och där är det och så kommer returen. Bommer Pereira på den. Ja, nytt strålande slott inlägg av Carlo Holse. Så är det Dahl Reitan som kommer på bakre stolpe och sender den i tverligger. Här är Vecchia, det är inte över. Stefano Vecchia är en så fantastisk och precis avslutter från de positionerna och sender Rosenborg upp i 1-0. Men hvis vingbekkene kommer de feil. Men jeg mener at vi har overtall i midten her. Jeg tror vi har muligheter til å spørre seg hvis Magnus går opp. Ja, jeg også. Hvis du bare legger deg opp veldig kjær. Der kommer Solbakken. Jo, Solbakken ja, og da er det overtall inn i midten. Det er Viggo, Carlo og... Hvem spiller du da? Da tar jeg meg opp, da er det overtall i midten. Ja, ok. Siste ti. Vi må være litt mer tålmodig med ballen. Sant? Ja, det er 2-3 passninger som mister vi inn. Det holder litt, for da vil de til slutt få et eller annet, sant? Tørr, tålmodig, tørr å ta vare på ball. La dem springe. Den perioden vi sliter er når vi ikke får tak i ballen en stund. Det merker vi. Da blir vi lav. Så da er det uhyre viktig at når vi har hatt en sånn periode, få tak i ballen, spill noen passninger for å roe henne. For da får vi spille dem ut. Vi er klart bedre enn dem på det. Rolig. Presse med Ole og Stefano. Ikke jeg keeper. Det er ikke vitsig. Bare gi faen i han nå. Ta heller ut stopperen, leder den til siden, og nekt dem å vende. Ja. Da får han bare spille opp langs siden, for der har vi overbefolket oss, sant?
Da presser de ut, da han får spille på en side med på. Det viktigste nå, at du fortsatt bør være god på, og ikke sette oss ned på ræva nå er fornøyde, for da blir det et kjør. Fortsett, lag et mål til. Nå har vi gjort det, så prøv å lage ett til. Den holdningen skal vi ha. Ut og prøv å lage 2-0. Smart selvfølgelig. Vi skal ikke tømme oss bak, det er ikke det, men vi må tørre å fortsette å spille. Vi er på bedringens vei på mange ting, det er artig å se. Nå må vi utnytte det videre, og ikke bli redde nå eller trekke oss bak, altså. Full gas videre. Prøv å lage et mål til. Let's go, boys! Kom igjen! Oi, klipper ned Victor Nelsen her, og direkte rødt kort, og så stuper Tagseth inn i Slatko Tripic. Ja, og det er rødt kort til en Rosenborg-spiller også. Hvem var det? Var det Markus Henriksen som viser det røde kortet der? Her er også Rosenborgs lagkaptein som sendes av banen. Den er jo fæl fra Slatko Tripic. Situasjon som var på overtid her, og vi kan ta kikke litt på hvordan opplevde du den? Jeg synes jeg rett og slett er latterlig taklinga. Han får, altså, mister jo hodet helt. Han har jo en identisk takling på Konradsen i fjor. Der han gjør akkurat det samme. Bare for at han selv får en dårlig touch. Og, altså, jeg dytter den, men det er ikke mye kraft i den dytten fra meg. Og jeg synes den legger seg alt for lett, så jeg synes det er veldig strengt. Men selvfølgelig er det jo dumt av meg å reagere som jeg gjør. Hvor mange mål må man ha for å kjøpe seg Gucci-lombok? Har du kjøpt deg Gucci-lombok? Nei, jeg gjorde det, mannen! Oi! Vi går til, du skal faen ikke se dritt. Gratis, ja. Har du kjøpt en ny kjæreste? Nei. Kjøper kjæreste? Har du blitt sammen med meg og kjærligheten? Det var det jeg lommeboken. Gucci-lommeboken. Jeg gleder meg til en mann og noen andre i kjempen, da. Nei, noen andre kan ikke ha det spotlightet. Nei. Du gleder ikke til det vi legger deg. Jeg tenker bare når jeg trapper meg. Du vet, den dagen jeg trapper meg, ja. Og andre i senteret, da skal jeg få kose meg. Men Ole, du har nettopp trappet opp. Ole! Han trappet opp i fjor, liksom, og så sa han liksom, jeg gleder meg til at jeg trappet ned. Nei, jeg er fremtidsbasert. Du trener i dag, eller har du betalt deg for å... Nå vet jeg, kom på det. Markus Ole sier til meg. Jeg gleder meg til at jeg skal trappe ned og få litt mindre opp mer riksomhet. Så har du nettopp trappet opp. Herregud. Hvorfor? Det er det søker litt, eller? Hvor mange kamper? 3? 6. Fang hele kampen. En... Glemt, Sadi. Ja, men det tror jeg er så fritt på. Du tror jeg er en person som er enda slit med. Du hamner på kroen med en par kalle isbjørn. Jeg skal ut på Twitteren for å si sånn. Ingen kan stoppe meg fra Twitter. Ja, det har vi sett, vet du. Så passer jeg 37 og lagt opp. Spiller 5-10. Da skal jeg love deg at Ole Bassen kommer på Twitter. Da skal jeg sette opp, ja. Så for den tiden må jeg bare bli verified. Grønnerud, du fikk se det. På Twitter? Ja. Du må i hvert fall ta veldig pose. Nå burde du mye snakke litt. Har ikke fått deg sånn blodkompere? Hæ? Jeg har ikke på Insta, men det er jo. Har ikke du noe greier på Insta? Jo, jo. Selvfølgelig bare. Det har du jobbet lenge, men faktisk. Ja, jeg må ikke. Så om du gjør... Alltså om du gör en kasse, då kommer den. Jag kommer hem. Alltså så länge jag kommer ihåg. Och då kommer jag till dig. Ja. Och jag backar. Och så kommer så löper det emot mig. Och så kör jag den. Oavsett om jag är på plan eller om jag... Jag ska hitta det. Och så pekar jag. Jamen. Har du det? Fyra maj. Otroligt alltså. Ja. Vad bra. Alltså om du gör assist, vad ska du också göra? Nej, det kan inte. Ska jag fina själv med här flaggan? Om det är inte dig så löper jag till det, men jag kan inte fira själv om jag är assist.
What the fuck is this, so hot, this color? It's a disaster. You have black? Ja. Ja. Puta. Det är inget okej, men... Ha? Säg på. Fiske. Den så på faxen. Snaken här, då. Där kommer det rätt på insidan. Lite för länge sedan vi gjorde igår frispelningsövelse. Två försvarsspelare, Breit. Samma på andra sidan, en central en. Spelar 5 mot 4 plus två keepers. En uppgave på angripande lag. Score goals in this one. Okej? Okay? Sam. Try to score goals. Both sides. Det är så dåligt. Jag ser det. Kom igen, kom igen. Kom, kom, kom. Kom igen. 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 Kom Det viktigste, Sander, det viktigste her nå ro med ball. Bruk ballen, ikke tving fram nå. La ballen gå, spill der hvor det rom. Det ikke rom her, vennespill, så angriper vi her. Målet vårt å score på småmålet, inn sentralt. Victor alltid spillbar inne sentralt. Men ro med ball det viktigste. Hva går det? Bra! Sander, sett i gang! Veldig stor forskjell på de omgangene. Vi er nødt til å få bolden, når vi får den til å skyde ut av banen. Eller så får vi ikke bolden. Hva sa du? Vi er nødt til å få bolden, når de skyder den ut. Du får ikke valg, må vi vinne da? Ja, jeg skjønner, men de, når de lever en feil, så får de... Ja, det er greit, jeg er enig. Det er greit. Gå, Indy! Gå, Indy! Gå, Indy! Ja, det er sønt tidligere! Indy! Ja, ja, men du orker det, du! Ja, så holder det! Så vidt holder! Nykamp, Jerv, must win. For noen dager siden så tok Jerv poeng i Molde, så det, vi advar. Kommer en lav 5-4 igjen. Vi er nødt til å ha stort balltempo, stor intensitet, gjenvinning, balanse, trøkk, trøkk, trøkk. Hele veien. Så er det viktig at vi er tålmodige, for ikke begynner å stresse uavhengig av hva som skjer. Vi har 90 minutter pluss for å avgjøre kampen på. Men vi må være klare at vi må jobbe for det. Vi må grave litt djupere. Vi har litt mange uavgjort det. Vi må komme med noen prosent til, hver og en, ut på banen der, og fra benken, for å klare å få oss denne kampene over til seier. Vi har masse muligheter igjen av, utover i sesongen, og vi er nødt til å begynne å vinne kamper sånn som det er. Det er ingen tvil rundt det. Topperen blir inne, de tre, de kommer ikke ut. De blir igjen inne, så det er ofte høl mellom wingback og stopper. Utnytter rommet, 45. Fyll opp i boks. De faller ned. Tre poeng et must. Ut og hente dem. Tålmodig. Kjør på. Feier over dem. Kom an. Kjetil er kvitt, men. Han skal flytte på hunden også. Klemt fingeren. Fy faen, bro. Det må gå bra, Jonas Brann. Ja, jul. Vi går kjetil. Det er gøy. 8 uker. Det er plass her. Ja. Hva da? Klemt fingeren. Det er 50-50. Jeg skal ikke se om jeg får på plass. Nei. Brian, det er maskin. Brudd i tommeren, brudd i leggen. Han spiller uansett. Klemt fingeren. Ah!
så att han går upp och låser på det, så måste vi ha den passningen här, för då får du en mot en. Ja, då får vi dratt ut stoppern då. Ja, det är det vi har. Akkurat det samma, jag står och skriker på det här många gånger, men Sam har begynt att spela upp här nu. Bara vänd upp, för han ligger här. Jag vill helst att du ska locka han bli fram. Sen så här får du här. Här är det nästan nu, vi må in hit först, här och här. Eller helt ut. Följ med här lite då, detta är viktigt. Svarte bricken är, vi måste prova att komma oss in genom zonen här. Mycket oftare. Han blir med ofta Eddie. Lurar oss ut Olaus och Carlo, inte sant? Dessa zonen här nu. Hvis vi inte brukar locka så kan vi spela på spiss och lägga igen. Vi ser den. Och hvis vi är rättvänt här så är det fullt kör. Här, vi må mer in hit. Gjennom her, det er vanskeligere, men vi begynner å få plass her, og det får vi noen ganger også. Kom oss i posisjon. Denne zonen her, og denne zonen her. True her, og her. First career hat-trick, huh? Oh my god. First career hat-trick. I love it. First one. First one. I'm gonna enjoy this. And have you to thank. Hey, have you to thank. Have you to thank, huh? The delivery.
I gotta keep my shirt. I'll probably never score a hat trick again. I got the soul name by now. The American Dream in Trondheim. I heard some Americans up there. Oh, yeah. And I thought, is that your family? Yeah. So that's your family. They're my mom and my sister. Yeah. Fantastic. Yeah. Your mother and sister. Yeah, yeah. That's why I needed the tickets. I forgot to ask. Oh, okay. You forgot them. Forgot. Yeah. Yeah. Det var flere. Det var mange katter. Det var mange katter der. Sju. Vi skal jo score 10 mål. Ja, også, men det er jo som jeg sier til Andorra, at kampen, hvis du sier 3-2, så folk som er her opplever ikke 3. Det er jo en helt annen kamp. Men det blir noe. Det er 3 på dødball, da. Ja, det er jo... Så du tappte litt Lillestrøm også. Ja. Overtid, selvmål. Igo, første tatt på Råsen. Shame the family traveling home next week. Gratis med 3 poeng i det som gjelder, og så vet vi alle at vi kunne skåret 10 mål. Ikke bare skulle, vi bør gjøre det oppimot det, og så er det kaotiske ting der som vi må se på. Gratis med seieren. Well, well, boys! Jeg hadde ikke sjans, ass. Norges beste midtstopper etter moment. Sam Rogers. Ole Sæter! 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 Picture! Picture! Sorry, I'm scared with you guys. I'm sorry. I know, huh? Yeah. I am. I'm just... I want to see that. Men hva tror vi da? Foran her, sånn mellom. Jeg tror det blir finest. Ja, det må bli det. Hei, ¿qué pasa? Hola. Hola. ¿Cómo estás? Bien, ¿y tú? Bien. Får ordna dette en Sam. Blir en kjempefornøyd. Ja. Det var bare kult, Edja. Ja. Hva kan jeg på siden? Det er dato 10. juli, ja. 2022. Mhm. Så når de jobbet med ballen opp mot kjernen, eller? Nei. Jeg ga jo en ballen, og så bare... Ja, stod med henne, og så bare... Løftet den sånn rolig opp, så hørte jeg bare... Og så bare... Så jeg bare, one more time, og så tok jeg den ned og sprang igjen, og så bare... Sånn, så var det VM på. VM på. Ja, for å løfte av. Det er så gulig. Ja, det er litt bra, det gikk. Er det bra, det? Det er lagt bra. Vi kjører. He will be a happy man. Yes, sir. A real happy man. Hang on.
til å bli en så glad en gutt. Det har vært knakende fint. Sorry, Ole. Det ble ikke sånn når du... Bare, så du må komme tilbake med trøya. Crazy guy. You bring that ball every day. How the ball hit you in the head three times, huh? I know, huh? Oh, get in here. Did you get the sign? No, I need you guys to sign it when you what can. What a player. Fuck up. It's the best ball ever for me. We don't talk American machine. Select Elite Syrian ball. Thank my prized possession now. I get that forever, huh? Forever, huh? Look at that. Now it's my most prized jersey. Yeah.